Her har vi også merket albusnegler og noen storstrandsnegler med neglelakk for å finne ut mer om deres bevegelser. Så starter vi å filme de når de er fjære, og vi vil følge dem mens det flør og fjærer igjen. Vi har filmet gjennom ca. 12 timer, og her forkortet tiden ned til bare noen få minutter. Først ser vi at tidevannet stiger og dekker sneglene uten at noen av sneglene beveger seg. Så skjer det ting oppe i bildet. Albusneglen merket med rød strek vrir seg først og begynner å gå mot venstre. Så begynner de to albusneglene merket med blått opp i bildet å bevege seg. Du kan også se at berget er mørkere der sneglene har gått. En albusnegl med rød prikk har også beveget seg, og en storstrandsnegl oppe cirka midt i bildet beveger seg ganske mye. En strandsnegl beveger seg fortsatt mot venstre. De to albusneglene merket med rødt ser ut til å gå tilbake der de opprinnelig satt. Samtidig skjer det også små bevegelser på albusneglene oppe til høyre. Albusneglen oppe til høyre fortsetter å bevege seg. En strandsnegl beveger seg mye mot venstre. Albusneglen med blå prikk finner tilbake der den satt. En strandsnegl beveger seg fortsatt mot venstre. Etter hvert som vannet nå fjærer ned igjen, ser vi at albusneglen med blå strek oppe i bildet finner tilbake til der den satt. Det er jo også albusneglen oppe til høyre. Vi zoomer litt inn og ser at i dette tilfellet fant alle albusnegler tilbake til plassen sin, og de vendte seg også samme veien som de opprinnelig sto. Her et nærbilde før bevegelsene startet. Her etterpå albusnegler på plass, men ikke strandsnegler. Her en annen gang, vel en uke etterpå. Ser du noen endringer fra sist? Ja. Her er den med gulgrønn strek også noen få grader vridd i forhold til tidligere. Her fra et annet sted vi hadde merket snegler. Her mangler det en albusnegl med rød prikk. Hvor er den blitt av? Her sitter den, cirka en halv meter fra der den opprinnelig satt. Den har ved dette lavvannet ikke gått tilbake til sin opprinnelige plass.